Nå er den her igjen. Filmen som alle deltakere av Norway Supercup 2008 har ventet på. 18 av de beste lagene i Norge og Sverige kjemper om den store pokalen. Storhamar. Ja, full gass, gutter. Spill av som vi har gjort hele tiden, så går dette bra. Slepp det ikke ut da. Ja! Ja! Vålerenga. Ja, hun slår Storhamar. Hvordan tror du det går generelt i cupen? Førsteplass. Viking. Nå vil jeg skjøyte meg der, og mer sjanse på mål, og sette de sjansene vi får i den kappen, det neste. Frisk Jutul Rød. Og jeg vil at hver av en av dere vil vinne den kampen her. Hver lille ting jeg gjør, det gjør jeg alt jeg kan. Elvdalen. Tror at vi vinner. 10-0 til oss. Stjernen. Vi går ut og spiller vårt litt lavt på banen, for det er defensivt. Ikke for å sette opp høyt press. Venstrevingen skal ned og jobbe hardt. Derfor har vi tre venstrevinger i dag. Jutul Frisk Grønn. Har du noe spesiell taktikk for noe? Har du taklinge og mye skutt? Ikke helve på bergen, Adam! Furusko. Det gjorde vi faktisk en dritbra kamp, altså. Ja, de hoppa og de jobba tillsammans och spilte pucken till varann. Ja, men det var bra, jättebra. Skedsmo. Jag tror att det kommer gå. Vi vinner alltså för Sverige. Vad tror du? Ja. Nej, går för en 3-4-0. Gislaved. Första perioden igår var ren katastrof. Nå viser vi ikke hva vi kan. Nå kan vi få fart på skridskoene i dag, så kan det bli riktig morsomt. Sidis. Det er klart det er en ganske tøff turnering for oss som kommer, som ikke får så mye matching. Men vi får se. De får gjøre det beste de kan. Ski. Klar for kamp? Ja, veldig. Hvordan tror du det går resten for gruppen her da? Vinner hele dritten. Hva er målet? Ja. Trondheim. Sentralen er viktig i dag, at det er defensivt. Sånn som vi har trenet på her selv. Sparta. Hvordan har jeg forberedt deg på kampen? Det er en god oppvarming og snakke sammen. Vi er enige om hvordan vi skal gjøre det. Lysekil. Og vi kommer til å spille veldig lite. På anfallet offensivt og defensivt. Viking! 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 Mangler du Star? Hva gjorde du i dag? Holmen. Det går ikke så bra da. Skal jeg si, vi tappte. Vi skal ikke etterpå da. Det er noe. Bergen. Jeg vet, vi skal bare gi alt, så går det rett og veien. Det har vært kjempegøy. Vi har vunnet alle kampene, og vi skal fortsette å vinne. Kamper fra alle lag. Intervjuer. Lagsnakk. Ja, full gass, gutter. Taktikk. Må jeg tørre å ta den imot? Virker som noen er redde på å ta imot pucken. Topp 10 taklinger. Topp 10 skåringer. Topp 10 komiske stunder. Mange andre unike klipp. Bestill DVD i dag og gjenopplev Norway Supercup 2008.